Raymond Johansen, byrådskandidat i Oslo og på jubileumsfest for Nord-Norge i Brussel. Hvordan henger det ihop? Ja, hvem skulle tro det? Veldig glad for å bli invitert hit og være med og feire, for det er jo en stor dag. Og det er modige fylker, Finnmark, Troms og Nordland, som opprettet dette kontoret for å ivareta sine innbyggeres interesser, fordi man uansett om man er mot EU, vil absolutt ikke at Norge skal bli med i EU, men samtidig så erfarer man og vet at det som besluttes her har betydning for både det regionale og det lokale nivå. Det å være her, ha kompetente, dyktige folk som forteller hva som skjer, det er bra. Så all honnør til Nord-Norge for å ha gjort det. Så du er her på grunn av politikken og ikke bare festen? Nei, jeg er her på grunn av politikken. Det er litt andre ting i tillegg. Så er jeg så heldig å skal ha en middag med NATOs generalsekretær etterpå, og det blir sikkert også veldig hyggelig. Men det som er så fantastisk, det er her, så er Nord-Norge her for å få kunnskap om det som skjer som er viktig for byens innbyggere. Men samtidig så synes jeg at Nord-Norge skal ha den selvtilliten de bør ha. Fordi det er noe unikt med Norge, unikt med Nord-Norge, det er hvordan man greier å håndtere nabopolitikken. Russland er vår store nabo, Nord-Norge har håndtert det gjennom generasjoner, og det er viktig å vite her nå. Vi nå går inn i en tid hvor det er kald krig, hvor det er faktisk noen som har kunnskap om hvordan det er mulig å være en partner. Ikke en som ikke sier hva han mener, men en partner som snakker fred, forsoning, samtidig som man kritiserer det som skal kritiseres. Så her vil jeg si, EU, Europa, look to Northern Norway to find solution in your relationship with Russia.